Takk for det, president. Og jeg skal la være å følge det oppspillet som representanten Nævra hadde her på slutten, for da har vi forlenget debatten enda mer, og det skal ikke jeg. Jeg bare registrerer at representanten Nævra og SV får veien bare der smal nok. Jeg har lyst til å bare knytte et par kommentarer til det som er sagt om OPS-modellen, for vi gjentar til stadighet, og jeg føler at det, mye av den kritikken på OPS-modellene er forankret i den gamle måten å gjøre det på. Og det liksom tar ikke innover seg. Og når du liksom tar av en parallell opp imot forbrukslån, så blir det ganske tullete, president, hvis det er lov å si. Og så er det sånn at vi må jo ta i betraktning at vi har lagt om OPS-modellen nettopp for å redusere den ulempen som måtte være i eventuelle forskjeller i finansieringskostnader. Det betyr at en større del av investeringsbeløpet betales ut tidlig og når prosjektet er ferdig, som gjør at ulempen knyttet til eventuelle forskjellige finansieringskostnader er betydelig lavere enn det var i tidligere OPS-modeller. Det er en tilpasning som er gjort nettopp for å gjøre dette på en bedre. Og så tar vi med oss alle fordelene knyttet til den gjennomføringsmodellen som OPS er, som både handler om å se investering og drift og vedlikehold i sammenheng, få mer innovative løsninger inn i dette her, sørge for å bygge smartere, bedre. Og det vi ser er jo at det OPS-prosjektet vi faktisk har levert på og gjennomført for ikke så, som var åpnet i 2020, det ble jo kostnaden lavere enn det som var forutsatt. Vi sparte, hvis de husker rett nå, president, 1,5 milliard bare på det prosjektet. Så det lønnes jo av og til å tørre å tenke nytt. Det var hovedpoenget, president. Så til det med oppfølging av Nasjonal transportplan, og der har representanten Hoksrud helt rett. Det har vært et gjennomgående problem i flere NTP-er oppover i tida, at kostnaden knyttet til det prosjektet fra det kommer inn i NTP til det kommer ut igjen som et ferdig prosjekt, er ofte 30-40% høyere. Så det betyr at jeg tror ikke det finnes en NTP, da har du klart å levere på det ambisjonsnivået som ligger i Nasjonal transportplan. Nettopp fordi du har hatt en kostnadsutvikling som har vært større enn det som var lagt til grunn når NTP-en var laget. Og det gjør jo at en av hovedgrunnene til at den velger å gjennomføre en del reformer, sånn som vi har gjort de siste årene, er jo nettopp for å få kontroll med kostnadsutviklingen, sørge for å tenke nytt, sørge for å tenke annerledes, porteføljestyring, nye veier, sørge for å jobbe på en annen måte, nettopp for å få mer igjen for hver krone vi bruker i samferdselssektoren, og på den måten er jo sørge for at vi faktisk klarer å realisere det ambisjonsnivået som ligger der. Og så er det jo i sakens natur, når du rullerer NTP hvert fjerde år, og du har en 10 eller 12 års horisont, så vil prosjekter gå igjen fra rullering til det er ferdigstilt. Det er bare en del av forutsigbarheten som ligger i NTP, president.